Vi skal nå se hvordan vi lager en enkel video med Movie Maker. Det første vi gjør er å lagre prosjektet vi jobber med, og det gjør vi ved å gå på Fil, lagre prosjekt som, og gi ned et navn. I dette tilfellet har jeg kalt den Min film. Trykker lagre. Deretter skal jeg ta inn video og bilder som skal være med i denne her filmen. For å gjøre det, så kan jeg enten trykke i vinduet her, eller jeg kan gå på Legg til video og bilder. Jeg går hit og trykker på Legg til videoer. Her ser jeg da videoer jeg kan legge til. Trykker Åpne. Og har da lagt til en film, eller en videosnutt.